går ikke nå. Han manisk. Det det som skjer nå. Tror du at han forelsket deg? Han jo ikke det. Det bare en syk idé han har akkurat nå. Kan du please bare holde deg unna? Jeg hadde sett meg for at livet mitt bedre uten psykisk syke folk rundt meg.